President, for en tid tilbake så var det en fylkesmann som tenkte lurt, og som var opptatt av at vi skulle ta i bruk nye finansieringsformer og nye måter å få mer vei og mer jernbane på. Og jeg tror også, president, at denne fylkesmannen, som hadde en viss erfaring fra det å være finansminister tidligere, hadde med seg noen av disse erfaringene. Og jeg tror også, president, at fylkesmannen var opptatt av at folk skulle komme på jobb, komme tidsnok på jobb, komme forutsigbart på jobb og komme hjem igjen. Og jeg så til min glede i går at jeg trodde at den fylkesmannen som da har blitt finansminister, hadde en medsammensvoren som også tenkte lurt og klokt i Aftenposten i går med å ta i bruk nye finansieringsformer og nye organisasjonsformer som ville sikre mer vei, mer jernbane med andre virkemidler enn det som dagens regjering, og hvor begge i dag er medlemmer. Og jeg skjønner at det løfterike som samferdselsministeren sa i går om å tenke nytt og være åpen i dialogen 2 år frem til ny nasjonal transportplan, varte bare akkurat et døgn, så var det tatt ned. Denne åpenheten er nok til stede, men viljen og troen på at det finnes andre finansieringsformer, det er altså tatt ned, og vi er tilbake på det samme sporet. Vi ligger altså, med dagens nasjonal transportplan, så ligger regjeringen 2,3 milliarder etter i første sving. Og selv om man sier at nasjonal transportplan er mye penger, så er det altså slik at vi får mindre igjen for de pengene, og det er et historisk lavmål i målt i forhold til bruttonasjonalprodukt når vi sammenligner med det som har vært gjort tidligere. Og vi ser også at de 100 milliardene som regjeringen slår om seg med er 50%, i hvert fall store andeler av det er private penger betalt av oss som passerer disse bommene fra tid til annen, og da er private penger greit nok. Den satsingen som ligger i nasjonal transportplan, den vil føre til at det tar 30 år før vi får dobbeltspor i hele intercity-triangelet. Halden, Oslo, Skien, Lillehammer. Det er ikke noe rart at samferdselstilbudet, særlig innenfor de kollektive løsningene når det gjelder NSB og jernbane, at tilliten er på et lavmål, selv om kjærligheten, president, til toget er fortsatt stor, og sånn sett er det et vindu for nettopp å kunne satse på samferdsel, men jeg registrerer at regjeringen nedprioriterer, ikke vil. Vi i Høyre har foreslått andre finansieringsformer, offentlig-privat samarbeid, prosjektorganisering i den ekte formen, fondsetableringer. Regjeringen vil ikke. De 3 prosjektene som statsråden henviser til er ikke ekte prosjektfinansieringsmåter, det er en form for budsjettering, og man må gjerne ha det, men vi kommer altså ikke lenger av gårde med hverken mer vei, mer forutsigbart vei, raskere vei, billigere vei, eller å prøve dette på jernbane. Det har vi ikke gjort i Norge før, og vi burde gjøre det. Det er også slik at Høyre har foreslått en modernisering av Jernbaneverket og også sett på en tydeligere ansvarsfordeling mellom Jernbaneverket og NSB. Riksrevisjonen har påpekt at nettopp organisering av ansvarsfordelingen mellom disse to er medvirkende årsaker til at regulariteten svikter og at ansvarsforholdene er utydelige, og at det sånn sett gjør at toget ikke kommer. Regjeringen vil ikke være med på å modernisere. Så er det det å si, president, at Europa gjør det. Europa ser både på nye, modernisere finansieringsformer, og man ser også på en annen type organisering av det som har vært de statlige monopolinstitusjonene til å ha moderne transportorganisasjoner. Det burde være også slik i Norge, president, at Norges Statsbaner var et moderne transportselskap som vant anbud ute i Europa, og som gikk foran, og som var moderne, og som hadde det formålet å frakte passasjerer fra A til Å, og at man brukte tog og buss der hvor det måtte passe seg. Europa tenker nytt. Frankrike bygger altså i sin planperiode 4000 kilometer hurtigtogsjernbane og legger nytt. De finansierer det ved å tredele det, med 1/3 på private, 1/3 på regionale og 1/3 på stat. Det er slik også at Høyre foreslår 50 milliarder avsatte fond for å kunne ta igjen, ikke øke, men ta igjen etterslepet på vedlikehold. Regjeringen vil ikke.
De 7 søstrene som var omtalt, det har vært en del av Østlandssamarbeidet i denne rapporten som har, sammen med kollegaer til statsråden, medvirket til at vi kan ha nye ordninger når det gjelder utbyggingsprosjekter. Tror jeg ender opp med at det blir 2 brødre, finansminister og statsminister, som ikke vil se samferdsel i et samfunnsplanleggingssystem.